Alexander, jeg har lyst til å synge en sang av deg som jeg vil jo gjerne høre hva du tenkte når du skrev den, men jeg har tolket den på min måte. Jeg vil gjerne synge Funny Little World. Kult. Det var en kjærlighetslåt som... Vent litt, jeg bare avbryter. Alexander, kjærlighet eller forelskelse? Forelskelse. Godt poeng. Suddenly I'm famous and people know my name. Funny Little World skrev jeg midt oppi suksessen av å vinne det norske Grand Prix. Og så møtte jeg på en jente. Jeg har jo hørt gjennom alle årene at jeg skriver veldig mye om meg selv, og liksom veldig direkte om livet mitt. Det er jo så mange sanger om jenter, vet du. Jeg tror i hvert fall en ting som er veldig bra med deg, at du viser veldig lidenskap når du skriver disse låtene, og det som det er et tegn på er at du har veldig mye kjærlighet i deg, da. Og gi til den rette. Hittil så har jeg egentlig vært veldig fornøyd med det gutt-jente-forhold og sånn. Hittil har jeg funnet en veldig sånn fin rolle. Jeg har vært sånn fin mellomstasjon. Ja, men jeg reiser jo masse og sånn, og så ved å være sammen med meg, så forsto hun hva hun ikke ville ha, på en måte. Det var gøy så lenge det varte. Ja, at... Hun hadde aldri funnet fram til en trygg, god mann, da, hvis hun ikke hadde sett motstykket først. Gleder meg. Den er ganske langt fra originalen, og så er jeg vel den eneste i den forsamlingen her som er litt sånn acid jazzy. Finally I'm happy, if only for
Jeg sitter der og hører på nydelig deg og tenker at du har gitt meg troa på meg selv som tekstforfatter. Vær så god. Nei, så koselig. Jeg har hatt litt sånn der dårlig selvtillit på når det gjelder tekstforfattergreier. Men nå hørte jeg den samme teksten i helt ny drakt. Nå er den ikke søt lenger, nå er den dritkul og groovy.